Hallo folkens, og velkommen tilbake til Dark Omen Gaming og min gjennomspilling av Ori and the Will of the Wisps. For episode så kommer vi oss til The Silent Woods, mener jeg det var det het. Det er jo her, det ligner litt på det stedet hvor ku datt ned. Så jeg håper at vi finner han fjerde ku her da. Eller ho, jeg vet ikke om det er han eller ho. Ku, det er kanskje en jente. Det vet jeg ikke. Nå fikk jeg med meg faktisk her om dagen at Moon Studios har sagt at Ori er kjønnsløs. Det er liksom alltid sett på Ori som en gutt, men Ori har vel blitt omtalt som her, mener jeg, i det første spillet. Men det er altså, det er en kjønnsløs karakter. Sånn er nok kanskje blant spirits. Tenker jeg vi hopper videre. Rett før vi hopper videre. Trykk på abonner-knappen, siden du er innom, først er innom kanalen, si, så det settes bare pris på det, så får du med deg litt hva som skjer her fremover. Mange spennende let's plays planlagt etter det her, og litt andre greier, så det skjer en del fremover nå. Og hvis du liker det du har sett her, så slenk på en like da vel, slenk på en like, det er helt innenfor det. Nei, når det er sagt, så kjører vi faktisk i gang. Her tror jeg ikke det er vann som jeg tåler å være borti. Er ikke det sant? Ikke det hele tatt. Kan jeg bounce på den der? Nei, triple jump. Triple jump. Nå kan jeg hoppe på de der. Hei, Key! It's my key, philosophy. A freak like me just needs infinity. Det var tre han snakket med. Jeg bare, jeg tar med ungen min. Selvfølgelig skal vi hele treet ditt. Ikke sant? Der var den høtten der. Åh, alle er døde jo. Bedro dere ikke bare da. Hva er det spillet her så jævla triste? Den vet jeg ikke hvordan jeg skal få tak i. Det blir på veien tilbake. Sånn skal jeg ta med greina di. Skal vi ordne det og ordne alt det. Ordne alt, ja. Det er fast travel, ja. Nice.
må vi hoppe på den for å komme opp der. Det var en, i hvert fall. Der borte er den andre. Nei! Ja. Åh, det er ikke noe second chance nede i hjørnet der, ass. De dørene der kjenner vi igjen fra eneren. Jeg har satt på... Ja. Ja, nå er vi her kuvar, ja. Shit, se på det der. Hva er det der for slags beist, liksom? Hva skjer? Pose litt. Var ikke key der borte? Okay. Men jeg så at det var noe... Ok, det løser seg uansett. Kan jeg gå av igjen? Nå er fire steiner.
Hva er det der for? Nei. Hva er det der skal jeg? Det var en kanon. Sprenge nok med en av de der. Nummer tre. Fordi der er det noe, vet du. Da! Var det nok en puzzle løst. Og jeg ser på tida at det er nok en gang. Slutten av en episode, folkens. Vi har jo fått gjort litt i dag i hvert fall, kommet et stykke videre. Vi finner ku, det er jo et stort pluss. Så det, ja, det liker vi. Jeg vet liksom, er det noen måter jeg kan hoppe av ku på? Det er ikke det heller, vet du. Så nå er jeg støkk med ku en liten stund, faktisk. Så da sier jeg bare, legg igjen en like hvis du liker det du har sett her. Kommenter gjerne, og trykk på abonner-knappen, så får du med deg hva som skjer videre her på kanalen. Prekas, folkens!